Velkommen til podcasten Et Fett, en podcast fra Rode om kosthold, trening, helse og vektkontroll. Mitt navn Henning Holm, og jeg gleder meg til å ta deg med på en reise gjennom livsstilsendringsverden med aktuelle gjester. Velkommen tilbake. Vi her, og vi skal snakke med en veldig ålrett gjest i dag, men først står til Halvor. Du klar for episode? Definitivt, Henning. Jeg gleder meg veldig til å snakke med dagens gjest. Ja, og som rogalending så jeg veldig glad for dette besøket her. Da. Jeg har jo en medsammensvoren her i dag. Velkommen tilbake, Helene. Takk. Ja, du har vært på podcasten før. Kan ikke du introdusere deg selv for de som ikke hørte den episoden? Jo, Helene heter jeg. Jeg jobber som veileder i Grete Rode og har gjort det i litt over et år. Trives veldig godt med den jobben. Jeg har en historie hvor jeg har gått ned mye vekt selv, sånn at jeg tenker at jeg har litt å kunne komme med når jeg skal hjelpe andre også, som ønsker å gå ned i vekt. Ikke sant? Og hvis du ikke har hørt den episoden med Helene, så vil jeg faktisk anbefale å gå litt tilbake inn i arkivet vårt og høre den, for det er jo en av de episodene vi har fått mest positiv feedback på, Halvor. Ja, og en av de mest pålyttede episoderne nå. For den er rett og slett veldig bra, og det er ikke på grunn av deg med Henning, det er på grunn av Helene. Vi må vel innrømme det, definitivt. Altså, vi gjorde en helt ok innsats i den podcasten, men det var ikke vi som bar showet. Special guest star, Helene. Ja. Hvordan står det til med deg? Hvordan er livet? Hva driver du med om dagen? Jo, det går stort sett bra. Det har vært et krevende år for meg. Jeg har jo, etter jeg har gått ned mye vekt, så har jeg vært igjennom en del operasjoner for å fjerne overflødig hud. Siste jeg hadde var for et år siden. Den krevde ganske mye av meg i etterkant, har hatt mye smerter. Så det har vært en litt sånn tung oppgang etter det. Og en del ting som skjer i livet sånn ellers, som gjør at året har vært mer krevende enn jeg skulle ønske. Kan jeg spørre av nysgjerrighet, hva slags praktiske konsekvenser har en sånn hudoperasjon i etterkant? Gjør det vondt, eller er det noe ting du må tilpasse eller la være å gjøre? Eller? Det gjør vondt. Altså, det er store deler av kroppen de åpner, på en måte. Så det er store snittflater. Ja. Og den siste jeg hadde var lårene, sånn at da fikk jeg litt sånn nervesmerter og sånn, som gjorde at jeg ikke kunne strekke ut beina på en stund, og ja, treningen ble ganske amputert, for å si det sånn da. Ja, ikke sant, for du er veldig glad i å trene. Hvordan var det for deg å gå da med mindre enn en periode med mindre trening da, antar jeg? Krevende. Ja. Treningen har blitt liksom en sånn medisin for meg, faktisk, og hjelper meg å holde fokus på maten også. Mm. Så volumet gikk jo veldig ned, og så har jeg fått beskjed om for å restituere godt nok, så må man spise nok, ikke sant, og sånne ting. Så da begynner jo vekten å krype opp igjen, og det vil den jo heller ikke. Nei. Sånn at men det positive i det er jo at jeg har kunnet ha litt mer trykk på styrketreningen, og det kjennes godt. Ikke sant? Så da merker du at kiloene på vekt nå kryper opp, og det er jo mer positivt. Ja, absolutt. Fremgang er jo alltid hyggelig for hodet, uansett hva det er for noe, utrolig nok. Absolutt. Dette er jo litt annerledes enn den vanlige smalltalken vi pleier å ha, Halvor. Ja, for en gang skyld er det meningsfullt. Ikke sant? For en gang skyld er det meningsfullt. Helene bidrar veldig positivt inn her, merker jeg. Du løfter nivået vårt, Helene. I hvert fall litt. Det er hyggelig. Men er du nå ofte hjemme i Norges fineste by da, Helene? Ikke ofte nok. Nei. Nei. På det neste venga. Det er Stavanger, selvfølgelig. Vi kommer jo begge fra Stavanger. Så viktig å ha Siddeser på besøk i podden her, Halvor. Ja. Nei, men bra. Vi skal jo ha et spennende hovedtema, så jeg foreslår at vi egentlig bare gyver løs på det etter den lille straksen her. Hei, dette er Henning fra podcasten Et Fett. Visste du at Rode nå har lansert et medlemskap? Med medlemskapet så kan du gå ned i vekt, holde på vekten, eller rett og slett bare kontrollere at vekten ligger der han skal. Ja, vi har jo Helene på besøk i dag, og du har jo veldig mange som går hos deg på kurs, eller som er medlem hos deg som går på vektmedisin. Så vi hadde jo dette temaet her for, ja, vi har hatt det noen ganger nå, og vi hadde jo episoden med mat for vektmedisin også, og jeg lurer liksom på, liksom, hva er dine erfaringer med vektmedisin? Har du prøvd det selv, for eksempel? Litt i overkant av 20 år siden så prøvde jeg noen tabletter som heter Senical, som virker litt sånn at du ikke skal ta opp fett i tarmen, rett og slett.
En dårlig opplevelse. Jeg fikk veldig lite veiledning fra legen min den gangen om at jeg måtte endre kosthold og sånne ting, så det var store deler av dagen som ble tilbrakt på toalettet. Ja, for det fungerte vel sånn at hvis du spiste spesielt fettrike matvarer, så var det noe som mage-tarmsystemet ikke satte pris på med yes. bruk av de legemidlene der. Men fungerte det på sitt vis, eller gjorde det ikke det? Nei. Nei, og bivirkningene ble så store og massive liksom, at det holdt ikke lenge. Så det, Ja, for hvor mange kilo er det du har gått ned her tidligere? I en raptus så har jeg gått ned 73 kilo. Det er jo helt utrolig. Ja, det er ekstremt. Vi har hatt besøk av Roger her på podden, han har jo gått ned over 30 kilo nå, men her snakker vi over det dobbelte, ikke sant? Så veldig imponerende, og det snakket vi om i den tidligere episoden hvor du var innom, men du brukte jo ikke noen vektreduserende medikamenter, det var bare liksom kontroll på kosthold og livsstil og aktivitet. For det som har kommet på markedet nå med disse vektreduserende medikamentene er jo noe som veldig mange snakker om, og det er jo da appetittregulerende veldig mye av dette her. Har du veldig mange hos deg som går på kurs, som går på disse medikamentene? Ikke veldig mange, men jeg har noen. Så jeg tenker jeg har både får innspill fra de positive sidene, og så får jeg litt innspill fra de mindre positive sidene. Sånn at det er, ja. Jeg følger jo med på litt sosiale medier og sånne ting, og prøver å henge med på det som skjer der ute. De du veileder som bruker vektmedisin, hva er gjennomgående de positive tingene de opplever med vektmedisin? En som jeg følger opp, hun fortalte meg at dagen etter hun satte første sprøyten, så var det som om hodet fikk fri. Hun kjente at hun, det var en fred på en måte. Hun har gått og tenkt på mat 24 timer i døgnet. Store deler av livet sitt, rett og slett. Og vært veldig opptatt av maten. Og så slapp det taket. Og det var en veldig sånn, befriende følelse for henne. Men mange tenker jo da liksom, ok, hvorfor går hun hos deg da i tillegg, ikke sant? For noen tenker, jeg går på vektreduserende medikamenter, og så trenger jeg ikke noe mer oppfølging. Men tydeligvis så går hun hos deg i tillegg, og hvorfor gjør hun det? Det er jo for å få hjelp til å bygge opp et kosthold som faktisk er sunt og bærekraftig over tid. Det hjelper ikke å bare ta, altså hvis du er syk og mister appetitten din, så er det gjerne ikke de sunneste valgene du tar. Og så er det noe med at dette her er, altså skal en da gå på disse medisinene resten av livet på en måte, eller skal en tenke at en skal bruke dette som et verktøy? Og det er det jeg er opptatt av hos de som jeg følger opp, se på denne sprøyten eller disse medisinene som et verktøy til å komme dit du trenger å være. Da lære det du trenger å lære og finne rytme og nye vaner og sånne ting. Er det utgangspunktet til de når de kommer til deg også, eller er de mer sånn at de er litt usikre, men veldig glad for å være i gang med medisiner? Det er litt både og. Noen har jo begynt, altså de begynte på kurs hos meg først, og så har de begynt med medisiner fordi de har syntes det har vært for krevende. Andre har kommet til meg når de har fått medisiner og tenker, jeg må gjøre noe med livsstilen min i tillegg. Ikke sant? Så noen er der, mens andre er ikke der. Og hva er de som tenker at nå er en prosess der etter hvert ikke skal bruke medisiner, hva slags tidsperspektiv har de da? Er det sånn 2 måneder, 6 måneder, 1 år, eller har de noen refleksjoner rundt det? De fleste har flere år. Av de som jeg følger som går på medisiner, de har en betydelig vekt de ønsker å gå ned. Ikke sant? Så de er realistiske og tenker det er ikke gjort på et par måneder. Men også er det noen som snakker om, ikke sant, må jeg gå på en lavere dose, litt sånn vedlikehold i en periode for å se om dette går før jeg går helt av. Det er jo litt sånn doser hvor du trapper opp underveis da, sånn at det er veldig individuelt, og det er jo det som er Grete Rode-oppfølgingen vår også er jo veldig individuell, og tilpasses den enkelte ut ifra de behovene som de har. Men når man liksom, la oss si at noen sliter med å få i seg nok mat da, hvilke dårlige valg er det man tar? Altså, hva er det man spiser og drikker da? Og dette kan bare være generelle eksempler, altså, men basert på dine erfaringer. Altså, det er jo, noen av de har jo en del bivirkninger, ikke sant? Å kjenne på kvalme, det med å miste matlyst, ikke sant? Sånne type ting, oppkast kanskje. Og da har vi jo
vokst opp med en sånn at hvis du kvalm, så kan du spise potetgull, og du kan spise pomfri, og du kan spise loff med sukker på. Salt og sukker. Ja, ikke sant? Sånn at så cola og pomfri går den del i, for å på en måte døve litt disse her bivirkningene da. Og da tenker jeg, hvis det er det du får i deg over tid, og dette medisiner du skal stå på i et år, så har vi et problem. Så vi snakker egentlig sånn omgangssyke mat på mer eller mindre fast basis da. Dette kan ikke være veldig sunt løst da. Nei, altså, jeg vet jo selv hva jeg etter, det er jo egentlig det du beskriver, når man er sånn, ikke har matlyst av en eller annen grunn, på grunn av noe sykdom midlertidig, og det er klart det er årlig til en dag eller to, men for det første merker du at det her er jo en drittmat. Det gir en slags tilfredsstillelse for å få smake etter at akkurat her da, men det er jo ikke noe. Du blir jo ikke mer opplagt på dag tre av å ha spist det i to døgn, så hvis man gjør det over tid, så det funker jo ikke for en kropp som skal fungere. Og så får jeg jo litt sånn, prøve da å snu litt den tanken, er det andre ting du kan velge i stedet for? Og så er det noen da som kommer og sier at jo, proteiner hjelper. Ikke sant? Og da roes disse bivirkningene litt grann hos noen. Ikke sant? Sånn at det, og der igjen så er det prøve da å finne de litt sunnere og litt bedre alternativene til at disse symptomene roer seg litt. Så hvis jeg forstår det riktig da, så hjelper du det med denne fintuningen av hvilke mat funker, hva fungerer ikke for meg da, i den prosessen jeg står i. Rett og slett. Og da er det jo sånt, igjen sånn som jeg gjør helt vanlig oppfølging av alle, enten de går på medisiner eller ei, så er det hva slags type mat liker du? Ikke sånn kartlegge litt rundt dette. Hva er det vi skal, hvordan skal vi bygge opp ditt kosthold sånn at du spiser ting som du faktisk setter pris på? Ja, for det er et spørsmål jeg har lurt på. Jeg har snakket med mange om det, men jeg har fått litt ulike svar. Hva slags mat vil en typisk vektmedisinperson like i den forstand at du kjenner at det her smaker jo godt. Altså er det noe standardsvar der, eller er det også helt sånn alt mulig, eller ingenting? Jeg vet ikke, akkurat det har jeg ikke spurt, altså sånn, har jeg ikke spurt de så mye om, men jeg tenker det er jo, smaksløkene endres jo ikke, men det er jo, så du setter nok pris på den samme maten som du satte pris på før, vil jeg tro, men kanskje da disse metthetssignalene trer inn tidligere, sånn at når du har spist halve porsjonen, så er du fornøyd. Og det er det, sånn som hun ene da, som fikk en veldig sånn frihetsfølelse på en måte. Hun sier jo også det at det er, nå kan jeg la halvparten ligge igjen på middagstallerkenen uten at det er noe problem. Mm. Og det er jo også en god ting. Ja, så gjerne der hvor man liksom spiste opp alt og gikk for porsjon 2 og 3, så gir man seg gjerne etter halve tallerken. Ja, Halvor, dette høres ikke ut som deg, for å si det sånn. Nei, nå er jo ikke for så vidt i denne målgruppa heller. Men nei, men meg og deg, vi får syne oss et par ganger. Ja, men det er jo veldig interessant, fordi at alle har i hvert fall en forståelse av hvordan er det å være kvalm, ikke sant? Sånn at vi skjønner jo at uavhengig av medisiner, ikke, så er jo det er jo ikke et godt utgangspunkt for å spise næringsrik og sunn mat, ikke sant? Det tror jeg alle må være ærlige og si at akkurat i de situasjonene der, så er det ikke grønnsaker og salat man liksom tenker at det er det jeg skal ha nå. Nei. Så den utfordringen der ser jeg, hvis det er liksom, ok, det her er de neste månedene, kanskje årene, ok, hvordan skal jeg likevel klare å spise noe som fungerer bra for en kropp, og selvfølgelig også gir en tilfredsstillelse i at det smaker godt. Ja, og det er veldig godt sagt, for det er jo sånn at veldig mange som jeg har snakket med, som også går på vektredsømmedokumentet og sier at jeg må jo finne en ordning som funker på sikt her, for hvis jeg skal liksom hele tiden drikke vanlig rød cola da, med sukker for å få i meg nok næring, så sier det seg selv at den type næring det tilbyr, den er jo ikke så veldig næringsrik da. Og der tenker jeg jo, det er jo en snakker mye om bivirkninger, ikke sant? Og så er det liksom kommet en sånn, jo, hvis du går på disse medisinene, så mister du muskelmasse. Og så tenker jeg, ja, men hvorfor gjør en det? Ikke sant? Jeg tror ikke, sånn som jeg har lest i alle fall, i pakningsvedlegg og sånne ting, så er ikke muskelsvinn er på en måte ikke en av bivirkningene. Men hvis du lar være å spise proteiner, og du ligger på sofaen og går ned i vekt, ikke sant, så vil jo muskelmassen din forsvinne, selvfølgelig. Ja, for hvis vi går litt over på aktivitet eller trening da, så ikke sant, hvis du i utgangspunkt, la oss si at du inntar ca. 1000 kalorier da, pluss minus, uavhengig om du går altså vektmedisin eller ikke, men det er kanskje det de mange gjør da. Og så vet vi at appetitten er dårligere enn før, som jo er
bra i den sammenhengen her, hodet får fri. Men hvordan din opplevelse av, kall det, energinivå i forhold til å bruke kroppen til bevegelse? Altså, det kan være hverdags, det kan være trening, men altså det å bevege seg, det mer aktivitet hos en typisk vektmedisinkunde, eller det mindre i forhold til det de har gjort før? Veldig individuelt. Utifra de som jeg kjenner og det som jeg ser, så det noen som kjenner at de får mer energi, klarer å være mer aktiv. Andre får litt sånn, og om det en bivirkning, men nesten litt sånn fatig, at de ender opp mye på sofaen, rett og slett, at de slitne. Ja, for det du sier med, ikke sant, det å ta appetittregulerende medisiner selv, det betyr ikke at nå mister du muskelmasse akkurat når du begynte å ta det, men det jo et resultat av eventuelt mindre bevegelse eller mindre trening enn tidligere. For hvis man klarer å opprettholde det man har gjort før, eller kanskje til og med øke det, så blir det jo omvendt. Altså da klarer du jo å øke muskelmassen og forstå ut den fysiske formen også, men det fordrer jo da at man gjør det samme som før, eller mer. Ja, og jeg tenker det jo noe med når du går ned mye vekt, altså mange som skal ned, altså sånn som jeg da, som gikk ned over 70 kilo, så det klart jeg klarer ikke å holde på den muskelmassen jeg hadde da. Da hadde du faktisk vært verdensmester i sykeløft. Jeg tror det. Lett. Ja. Men at en må gjøre det en kan for å bevare mest mulig, ikke sant, og ikke miste unødvendig mye da. Ja, og det et poeng, for det der jo alltid når vi møter på det her, at du går ned i vekt, og du går ned x antall kilo, og noen av de kiloene jo muskelmasse, for du kan ikke bare miste fettmasse. Så ser vi at for eksempel den kickstart-dietten der du går på 1000 kalorier i døgn, der klarte folk i over et år, og av alle kiloene de mistet, så var rundt 80% fettmasse, som veldig høyt, og så det normale i vekttapet, kanskje at du miste 70% av vekttapet er fettmasse. Sånn at, men uansett når du går ned i vekt, så vil du jo miste noen kilo muskelmasse, men så kan man si, ok, men på den nye vekta, hvor stor prosentandel av den nye vekta er muskelmasse? Og den kan ha økt selv om du har mistet noen kilo på veien, så hvis du går fra 140 kilo til 100 kilo, så kan det hende at, ok, du mistet 5 kilo muskelmasse på veien, men i prosent så er kroppen din mer muskel nå enn det han var i starten, sånn at det er jo også det er jo noe å tenke på, at vi kan liksom ikke bare bestille tap av fettmasse, men det aller meste er jo tap av fettmasse. Mm. Så man har jo en mer funksjonell kropp sannsynligvis, fysiologi etter å ha gått ned en kilo, selv om noen muskler har blitt borte på veien. Men er erfaringen din at de som går på vektredusørene går fortere ned i vekt, kontra de som følger liksom en vanlig, tradisjonell vei uten medikamenter? Jeg synes det også er litt både og, rett og slett. Altså det jo, det klart at hvis du får en drahjelp, som jeg sier da, et verktøy til å klare å holde deg på rundt 1000 kalorier, så jo det bra, og da kanskje underskuddet litt mer aggressivt, som vi kaller det for, ikke sant? At en ligger i et stort kaloriunderskudd. Men sånn som når jeg gikk ned, så lå jeg jo på det på egen hånd, ikke sant? Og, så det jo mulig å gjøre uten medisiner også. Og så det individuelt hvor mye vekt en klarer å slippe i løpet av en uke. Ja. Ikke sant? For det, noen går raser jo ned i starten, mens noen har kanskje sånn 400 gram, 500 gram. Og sånn det bare. Ja, så der også har du liksom den der klassiske at du går ned mye i starten, og så begynner det liksom å butte litt imot. Den ganske lik for vektmedisin nå, eller var det den litt lenger da, før den liksom begynner å flate ut? Har du noen erfaring med det? Det tør jeg ikke svare på, rett og slett. Jeg tenker det kommer vel an på kroppen du har, ikke sant? Hvis du hadde klart å holde deg i det underskuddet uten medisiner, så hadde du nok gått ned på samme måten, tror jeg. Sånn at det, ja. Men du, en ting som jeg har lurt litt på, det liksom noen mater som spesielt vanskelig å spise på vektmedisin? Det sånn liksom... Ja, en håpløs sammenligning liksom at når torsk, for eksempel. Ja, når fruen var gravid da, så klarte du ikke grillet kylling fra liksom varmdisken på meny. Ikke sant at noen har sånne faser i livet hvor man, noen matvarer man ikke klarer da. Finnes det noen sånne fenomener når man går på vektredusørende medikamenter? Mulig er et dumt spørsmål altså, men jeg har aldri gått på medisin selv. Hva sier kundene? De har ikke sagt så mye om det. Nei. det noen sier er jo sånn type veldig feit mat gjør at de får vondt i magen. Altså fremkaller magesmerter. Og så blir det litt sånn, hva handler det om egentlig? Jeg har lurt litt på det, fordi vektmedisinen i seg selv er jo hormoner som fremmer metthet
og dempe appetitt. Skal jo egentlig ikke ha så mye å si hva du putter i deg, og om man får på en måte smerter av det, men, men det er i hvert fall noe som blir rapportert da. Mm, ok. Ja, for jeg vil nå igjen ta eksempler med når du er små uggen og kvalm, mm. så er det vel, altså vi snakker om at salt og søtt er liksom noe som går, det fungerer på et vis i en sånn liten periode, men jeg ville også tenkt sånn som fisk og kanskje meieriprodukter kanskje ikke er det man intuitivt tenker at det skal jeg ha i meg hvis jeg er litt små kvalm, men det er kanskje ikke noe problem. Jeg tror ikke det, jeg vet ikke. Nei. Du må grave litt mer i det her, for det her er jo i hvert fall for oss, det er jo interessant, for det er selvfølgelig individuelt, men samtidig jo mer man kan lære av mange, jo enklere det å forstå hvordan det oppleves. Da. Ja, og her vil jeg jo si til lytterne, hvis dere har noen liksom, tanker eller delinger, erfaringer, så gjerne del på Facebook-gruppa vår på Facebook som heter Et Fett Podcasten. Ja, skriv gjerne, hva synes du er ordentlig å spise hvis du bruker vekstmedisin, og hva er det som ikke funker i det hele tatt? Mm. Ikke sant? Mm. Mm. Bra, men hva er liksom tidsperspektivet i forhold til å bruke vektmedisin? Hva tenker folk da? Er det midlertidig? Er det en begrenset periode? Eller er det resten av livet, sånn som veldig mange eksperter sier da i media? Det er også veldig individuelt. Det er liksom svaret mitt på alt her. Jeg tenker for noen så kan det være en sånn form for kickstart, ikke sant? Altså det å klare å, som sagt, få litt fri i hodet og fokusere på å bygge opp et kosthold som er bra og bygge gode vaner, og så kan en begynne å trappe ned. Noen jeg snakker med, de tenker jo at dette må jeg gå på resten av livet. Jeg har slitt med vekten så mange år at jeg tror ikke jeg vil klare dette på egen hånd. Og så tenker jeg, så må vi jo bare ta en drøfting om det om et halvt år, om ett år, ikke sant, og se om man tenker det samme da. Mm. Hva slags vurdering, hva slags tanker, hvis jeg hadde vært veilederen til en på vektmedisin, så ville jeg vært nysgjerrig på hva slags vurderinger, når du tenker, hvis man tenker perspektivet er, jeg må sannsynligvis bruke resten av livet. Mm. Helt greit, men hva taler for og imot det? Altså, jeg ville tenkt et sånn der balanse på bivirkninger kontra ikke bivirkning, og så veid opp mot vektkontroll eller ikke. Er det sånne refleksjoner som er på en måte gjeldende for de som tenker perspektivet da? Og det er jo veldig ofte det jeg prøver å få til en diskusjon rundt, ikke sant, og refleksjoner rundt, ikke sant, hvordan ser du dette for deg? Og så er det, altså, å stå på en medisin og tenke at den skal gjøre det livet ut, blir jo litt sånn, hvis det trengs for noen, så er det det som trengs, men hvis vi kan ha en dialog underveis, hvor vi kan snakke om hva skal til for at du kan klare deg uten, ikke sant? Hvordan kan vi snu litt tankesettet, ikke sant? Hvordan kan vi tenke at dette skal være noe du kan klare å stå i uten at du får den medisinske hjelpen. For det beste er jo å klare det uten. Selv om jeg tenker at noen trenger dette og ser på dette som en god ting, er veldig bra. Og det skal vi støtte, og det skal vi på en måte, ja. Men å putte medisiner i kroppen hvis en egentlig ikke trenger det, tenker jeg ikke er nødvendig. Er det mange som har frykt for bivirkningene, altså både på kort sikt og lang sikt, for det har jo, som alt annet, når det kommer noen medisiner som er, ikke sant, det var jo koronamedisiner, de skulle jo, noen mente at de skulle omtrent ta livet, og som andre synes det var helt uproblematisk og uavhengig av det, men er det også et tema som er gjeldende hos de som bruker det, at man er nervøs eller usikker på hva har det her, hvordan blir det her for kroppen min om 6 måneder, 1 år, 2 år, altså, for man kan ikke vite det, men man har vel ganske god oversikt likevel over hva som kan skje. Ja, mest så møter jeg jo det hos de som vurderer å begynne å bruke det, ikke sant? Og hvis en ser litt sånn på Facebook, sosiale medier og sånne ting, så er det jo veldig mye jeg har tenkt å begynne å bruke Wegovy, for eksempel, hvilke bivirkninger har dere? Og så renner det inn med masse kommentarer. Mm. Så at det er en sånn frykt for hva kan skje med meg hvis jeg begynner med dette? Absolutt. Og så ser en jo da at når en begynner, så er det veldig individuelt der også, ikke sant? Veldig variabelt. Noen har ingen bivirkninger, og noen får masse. Men også er det jo dette her med
Ja, vi vet ikke langtidsvirkningene, ikke sant? Vi har, dette er medisiner som ikke har vært på markedet så lenge. Vi vet ikke, hvis en går på dette i 3-4 år, hva gjør det med kroppen min? Og det er klart, det er jo en reell frykt. Sånn at, der igjen så tenker jeg, det å være sterkt overvektig er jo en risiko det også. Ikke sant? Sånn at hvis du ved å gå på noen medisiner klarer å gå ned i vekt og få en sunnere vekt, så er kanskje det veier opp. Ja, det høres ut som akkurat det regnestykket der i mitt hode er ganske enkelt, nemlig at hvis jeg fortsetter med den vekt og helse her, så er det garantert at det går dårlig om ikke så mange år. Nettopp. Og hvis man har en medisin som tross alt er utprøvd ganske grundig, og nei, man har jo ikke, vet jo ikke hva som skjer om 50 år, for at, da må vi vente i 50 år. Ja. Så skjønner jeg at akkurat det regnestykket der er ganske enkelt, at la meg prøve å gjøre noe med vekt og helse, for det er nødt til å bli bedre enn det som er sannsynlig utfall nå. Da. Ja. Men det er jo ofte sånn at den overgangen da, fra å gå på medikamentet til å slutte med det, er jo noe som veldig mange snakker om, og der tror jeg det kan være veldig smart å få litt veiledning og hjelp da. Jeg har jo et eksempel på det fra han ene som jeg snakket med, som går på vektreduserende medikamenter. Han sa det at han hadde da, det var noen helligdager og noen fjar, så han hadde vært litt syk og sånn, så han hadde ikke vært hos legen og fått resepten da, til neste dose. Så han hadde liksom tatt seg en uke av, og da sa han at det gikk vel døgn halvannet, og plutselig så var liksom suget tilbake da. Etter både sjokoladen og colaen og ølen og alle disse tingene her som man da ikke hadde hatt liksom så veldig lyst på mens han gikk på vektreduseren. Så det liksom ta det steget ut av en hverdag med medisiner og finne en ny hverdag med sunne, gode vaner og gode valg da i næringen sin, det er jo noe som kanskje mange bør tenke litt på. Absolutt. Og så tenker jeg det er, ting tar tid, ikke sant? Å bygge nye vaner, endre en livsstil tar tid. Jeg hører liksom litt sånn, ja, å endre en vane tar 21 dager. De som sier det har jeg lyst til å ha en prat med. Det tror jeg ikke noe på. Nei, ikke heller. Det tar veldig lang tid. Og da å bruke på en måte, sånn som jeg sier igjen da, bruke det som et verktøy til å bygge disse vanene og få det inn i rutinene, at det blir faktisk nye vaner som en klarer å leve etter, så tror jeg at etter et år, kanskje 2 år, kanskje 3 år, så er en bedre rustet til å klare da å trappe ned, ikke sant, å klare seg mer uten. Men akkurat det med fra vane til rutine, jeg tror det er stikkordet. Når en vane ikke er en vane, men har blitt en rutine, altså en rutine i den forstand at det skjer bare på automatikk, det er ikke noe som du skal vurdere, da har du nok bearbeidet eller endret en såkalt vane til å bli en rutine som går av seg selv i gåsynet. Og det tar jo ganske lang tid. Det gjør det. Og så er det noe med at så skjer livet og ting skjer som gjør at kanskje du faller litt ut av de rutinene også. Og det er jo sånn, for min egen del, nå har jo jeg holdt på med dette i mange år for meg selv, og så plutselig så skjer det masse kaos, og jeg blir stresset, og det er ting som er triggere for min del. Og så ender jeg opp, kommer hjem fra butikken, og så ser jeg når jeg tar ut av posene, så har jeg handlet masse ting som jeg egentlig ikke handler lenger. Ja, for det er en handlepose for gamle dager, på en måte. Ja, rett og slett. Og det er litt sånn som jeg kaller det for bevisstløse gjerningsøyeblikket. Ja, ja. Jeg husker nesten ikke at jeg har gjort det. Og så klarte jeg på en måte å hanke meg inn igjen når jeg da kom hjem, og ok, dette legger jeg bort. Men det er, altså det sitter så dypt, disse gamle mønstrene som vi har, og det skal man ha respekt for. Veldig bra. Ja, Halvor, vi har ikke snakket om dette på forhånd, men jeg får litt sånn tanke nå når jeg hører på alle disse kundehistoriene, erfaringene som Helena har. Hvordan tror du mat for vektmedisinproduktet vårt da, med fare for litt produktplassering her, men hvordan tror du det passer inn til kundegruppen som Helene beskriver? Nei, jeg tror vi vet at det er veldig mange som trenger hjelp til å få spise riktig, smart, godt, lurt når de bruker vektmedisin. Det vet vi, for det er veldig mange som har tatt kontakt med oss, og Helene og veldig mange andre har masse mennesker som gjør det allerede. Så vi vet at det her er mange som trenger det, og vi håper jo at mange får øynene opp for det tilbudet. For det er nok lurt på både kort og lang sikt å få hjelp til at denne bruken av vektmedisinen blir så god som mulig, også for helsa, ikke bare for vekta, men at du skal fungere som menneske og kropp.
Ikke bare se at antall kilo går ned. Så jeg tror det treffer et enormt behov, og så håper jeg at så mange som mulig tar seg råd til det, og tid til å få hjelp den tiden de trenger hjelp i tillegg til vektmedisinen. Mm. Men det mange fastleger da som skriver ut disse medisinene, bare helt på tampen her nå, og men det likevel ikke så mange som liksom henviser videre til oss i Grete Rode, eller til treningssenter, eller til andre ernæringsfysiologer og så videre, som kan hjelpe da. Hvorfor tror du at legen ikke gjør det? Og dette blir 100% synsebasert, men jeg synes det en interessant digresjon da. Ja. Det noe av det som bekymrer meg aller mest, ikke sant? At leger skriver ut dette, og uten noe videre dialog, uten noe videre samtale om hva trenger du å gjøre for å få dette til. Sånn at jeg tenker at det å ha en type kostholdsveiledning, fordi at den er blitt veldig overvektig, sånn at den trenger disse medisinene, det indikerer jo at den ikke helt har koll på kostholdet sitt. Og da at den kan si at hvis du skal ha denne medisinen, så bør du, kanskje må du, ha en viss form for oppfølging. Det er min mening da. Veldig bra. Vet du hva, mens vi har det her, Helene, meg og Halvor har vært ute i flere medier, vi denne våren her, og delt vårt beste treningstips for å liksom komme i gang frem til sommeren. Men nå når vi har deg her, og du har jo blitt treningsfrelst du har de siste årene, hva ditt beste tips til de av lytterne som ikke helt har kommet i gang med treningen før sommeren, som har lyst til å gjøre et lite siste stunt? Eller aktivitet bare, altså ikke nødvendigvis trening, men bevege seg. Litt trening eller aktivitet? Jeg tenker, altså kom dere ut og gå, rett og slett. Altså det å gå er undervurdert i forhold til vektreduksjon. Det er lavterskel, alle kan gjøre det. Det er lite belastende, sånn at du trenger ikke på en måte slenge deg på sofaen og ligge i 3 dager og restituere i etterkant. Så det er da har det gått bra i så fall. Ja, ikke sant? Da har det gått for langt. Men det er ja, det er lett tilgjengelig og veldig, veldig bra for helsen. Og klarer en å guffe på litt grann i noen minutter som får opp pulsen i tillegg, så er det bare vinn-vinn. Jeg må slenge på, for det bare det å komme seg ut, altså ut, selv i en storby, så gjør det et eller annet på topplokket som er fint. Ja. Så det å sitte inne hele dagen og så gå inn på et treningssenter og gå på mølla der, er fint det, men det er nok en bedre totalopplevelse å komme seg litt ut i luft, selv om det er i en by. Og så kan jeg bare si en ting til. Og det i ånden av at vi nå snakker om vektreduserende medisin og sånne ting, så altså styrketrening, og der har jeg en litt sånn byrde for kvinner i min alder også, som nærmer seg overgangsalder eller er midt i der, så er det kjempeviktig. Så hvis en også skal begynne med noe, så tenk at en skal ha noe motstand i det en gjør, sånn at en både bevarer muskelmassen og tar vare på skjelettet sitt. Og hva er favorittøvelsen din? Det er, akkurat nå så er det roing. Roing? Ja. Sitt roing? Nei, hantelroing. Hantelroing, yes! Bra. Gammel leger, det er Halvor. Det er det. Det er det. Brystpress er fortsatt din, er det ikke det? Ja, og markløft. Jeg slipper aldri markløft, for det er eneste jeg får til med skulderen. Veldig bra. Vi har kommet så langt at vi skal ha dagens fun fact, vi. Yes, og apropos drittmat når man er uggen. Det menneske i verden som i hvert fall frem til 2016 hadde spist flest Big Macs, det tipper jeg noe de aller fleste har smakt mer enn en gang. Og i hvert fall du, Henning. Det er en som heter Donald Gorkse, som i 24. august 2016 inntok sin Big Mac nummer 28.788. I alle dager. Så han hadde i 44 år spist i snitt 14 Big Mac-murgere i uka, altså 2 per dag da, for å regne opp til det. Men i den 44-årsperioden så var det en periode der på 8 dager han ikke hadde fått tilgang på burger på grunn av snøstorm. Så da var han resten avskåret fra sin lokale Big Mac-tilbyder. Og så tippet jeg dagen etter den 24. august så satt han ny rekord, for da tippet han tok seg et par til. Så han har nok spist enda flere nå. Men det er en ganske heftig rekord i drittmat. Yes. Så sannsynligvis godt over 30 000 Big Macs i løpet av liv, det er vel mest skremmende. Ikke imponerende, kanskje. Skummelt. Så han har rundet 30 000 nå, eller? Ja, tror du det? Det må han ha gjort for mange år siden. Ikke for det her er rekorden satt offisielt da i 2016. Lever han ennå? Jeg har ikke turt å sjekke. Jeg tipper kanskje at han i hvert fall ikke... Jeg tror han er ute og går i friluft hver dag, det tror jeg ikke. Nei. Yes. Har dere spist en Big Mac i inneværende år? Nei. Det har jeg faktisk ikke, men i fjor
spiste jeg vel noen. Men min favoritt er jo cheeseburger. Ikke sant? Jeg hadde en sånn kylling Big Mac, den jo ny da, så den har jeg faktisk prøvd. Den var helt middels, vil jeg si. Ikke noen vinner. Med det sagt, så har jeg lyst til å si takk til Helene, som kom med masse fine betraktninger, masse fine refleksjoner, som har gjort oss litt klokere i dag, Halvor. Ja, og jeg har lyst til å si at vi er alle vinnere. Bortsett fra den kyllingburgeren du spiste. Tusen takk for at du kom, Helene. Takk. Jeg håper du kommer snart tilbake. Veldig gjerne. Og til deg, kjære lytter, ha en riktig fin uke. Takk for at du lytter på noen episode med podcasten Et Fett. Dersom du er interessert i å lese mer om livsstilsendring, gå inn på Rode-magasinet på rode.com. Vil du stille oss spørsmål som vi kan diskutere i en episode, ikke vær redd for å sende inn på Facebook eller Instagram hos Rode. Til neste gang, vi høres.